Dette Tuneskipet. Det ikke så kjent som de to andre skipene vi har her, Oseberg og Gokstad. Likevel så dette det tredje best bevarte vikingskipet som noen gang funnet. Dette et skip som ble gravd opp i 1867 på Nedre Haugen gård, Rolvsøy i Østfold i dag. Den gang så var det Tune herred i Smålendenes amt, og så ble det da kalt Tuneskipet. Det et litt sånn rart sted for et vikingskip, for dette jo inne i landet. Hvis man ser på Rolvsøy på et kart, så vil man se at det godt inne i Østfold og et stykke fra havet. Men det utsikt ned mot Glomma, og etter hvert da så ble det bestemt at skipet skulle graves ut. Skipet det ble da dratt ned til fjorden, og så ble det fraktet inn til Kristiania. I november 1929 så fikk man låne en feltartilleritraktor fra Forsvaret, og la Tuneskipet på en vogn og trakk det da bortover Fredriksgate, over til Drammensveien og helt ut hit til Bygdøy. Så var det da en spesialbygd kran som løftet skipet da inn i den fløyen her, og så fikk man det på plass da i 1929. Det her ble jo tilgjengelig for publikum da i 1932, da de åpnet fløyene for Tune og Gokstad. Det her var en veldig rask utgravning. Det var første gang man gravde ut et vikingskip, og man tok den beslutningen. Man skulle ned og grave det ut. Det ble gjort i løpet av 14 dager. Man forventet jo da å finne ting oppi skipet. Var mer forsiktig der. På utvendig side av skipet så må man også få bort mye leire. Og vi ser da at det merker av spader, og den rammen som ble skrudd til skipet for å frakte det, merker etter fastskruing og sånne ting. Så det gikk litt fort i svingene der, men resultatet i dag likevel en helt unik opplevelse av et autentisk skip. Da Tuneskipet kom ut til Bygdøy i 1929, så var det foreløpig planer for å rekonstruere Tuneskipet på samme måte som hadde vært gjort da med Osebergskipet tidligere, og som da Gokstadskipet hadde gjennomgått her på Bygdøy. Gokstadskipet ble flyttet hit i 2 deler, plukket helt ned i småbiter, rekonstruert her, og den samme planene hadde man da for Tuneskipet. Jeg synes jo det var et lykketreff at disse planene ikke ble noe av, for nå har vi et skip som helt autentisk, slik det ble trukket ut av jordens arkiv da på Rolvsøy, og sånn kan vi oppleve det i den dag i dag, og få oss å gjøre det i det nye museet.